Hei, i dag skal jeg presentere et spennende produkt for deg. Dette er faktisk bursdagspresangen min. Ved første øyekast så kan det kanskje se ut som en helt vanlig badevekt. Men denne badevekten her, den er ganske mye mer avansert enn en vanlig badevekt. Først av alt så kan du si at den er koblet på det trådløse nettet. Og den kan faktisk måle både fettprosenten din, BMI og muskelmasse. Ja, da sier du, hvordan i all verden gjør den det? Jo, det har kommet en ny teknologi som heter BIA. På norsk så kan vi kalle det biometrisk motstandsanalyse. Det er en teknikk hvor motstand blir målt ved hjelp av svake elektroniske signaler som blir sendt opp i kroppen din. Og disse signalene strømmer da gjennom væsker og muskler og fettvev i kroppen din. Og ut fra den motstand så finner de faktisk ut hvor mye fett du har i kroppen, hvor mye muskler du har og så videre. Mange har nok hørt på diverse sånne forskjellige sentre, sånn sats og sånne ting. Så tar de typ 500 kroner for å måle fettmassen din. Denne vekta her er riktig nok ganske dyr, ca. 2000 kroner. Men den andre prisen er helt latterlig, for dette her gjør altså denne vekta hver dag, og den kobler seg opp mot en webside som automatisk legger vekta mi inn på. Jeg tenkte jeg skulle vise deg litt nå hvordan dette her faktisk fungerer. Nå virker den dessverre bare når han ligger flatt ned, men det ser ut som en helt vanlig badevekt. Den kobles til det trådløse nettet i huset, som sånn går opp til en webside. Jeg steller meg oppe på vekta ved jevnlig mellomrom, i hvert fall en gang i uka, kanskje et par ganger i uka. Og så må jeg stå oppå der i ca. 30 sekunder, mens disse signalene blir sendt oppover. Jeg bør være i underbuksa og uten sokker, og ta gjerne og mål til samme tid jeg måler meg da på morgen, for eksempel. Så sendes dette til en webside. Denne websiden kan da sende disse signalene videre på Twitter hvis du er en ekstremist og vi viser deg fram, eller til Facebook. Jeg gjør ikke så mye det, men jeg sender den i hvert fall direkte videre til min treningsapplikasjon Runkeeper, slik at Runkeeper hele tiden får automatisk oppdatert hvor mye jeg veier og fettprosenten min i forhold til å analysere treningene mine. Dette er jo en mobilblogg, og grunnen til at jeg skal vise den akkurat her, det er jo at dette her kan du også få på iPaden, Galaxy-tabben, Android-telefonen din eller iPhone-en din. Og det jeg skal vise nå skal jeg koble meg opp mot min iPhone, der jeg kommer til å vise deg hvordan denne Withings-appen, som sånn sett er da faktisk gratis, hvordan den fungerer. Da kobler jeg til iPhone-en min. Jeg har koblet opp den. Da har jeg lastet ned appen Withings, som er gratis. Da trykker jeg på den. Vi kan også se nå at siden sist så står det to tall oppe i høyre hjørne. Det vil si at det er to nye vektanslag her som jeg har vært på vekta uten at jeg har faktisk sett på den i denne appen. Da åpner jeg produktet. Da får jeg vite hvor mye jeg veide fredag 2. mars 2012. Her ser du at her burde jeg jo hatt lavere vekt og mindre fett og så videre, for du ser disse zonene i midten her. De viser hvordan du egentlig bør ligge da. Jeg er kanskje ikke så mange nordmenn som ligger akkurat innenfor det nivået der. Så kan jeg bla meg på dette hjulet nederst, så kan jeg bla meg fra veiing til veiing og se de forskjellige om det er noe utvikling. Legg også merke til at det står BMI her oppe. Slik at jeg har gitt opp informasjon om hvor mye jeg veier, hvor gammel jeg er og hvor høy jeg er. Og ut fra resten av signalene jeg får fra vekta, så regner det ut det han trenger. Titt på en spennende greie når jeg tar den sidelengs. Da får vi vist, nå ble den faktisk opp ned i forhold til hva jeg trodde. Men her kan man se for eksempel at desember måned, den var ikke helt veldig. Her ser vi en vektoppgang i desember måned som går her. Tror faktisk det er litt lettere å vise den fram til dere via PC. Jeg kunne selvfølgelig også brukt iPaden min til å vise dette her. Den er gratis på begge to.
Da går jeg tilbake til PC-en min igjen, og nå går jeg inn på den websiden jeg er nødt til å opprette når jeg starter opp denne løsningen her. Og det er en side som jeg kan ha opp til 8 forskjellige personer registrert på. Det vil si at jeg har da familier opp til 8. Det er ikke sånn da at jeg kan liksom ta med meg hvem jeg vil i familien og få lov til å prøve dette her. Det er liksom ikke at alle kan komme på besøk, og så bare går de på vekta, og så får de fettprosenten. Man må faktisk opprette en profil for at dette her skal funke. Men det er ikke noe problem å slette profiler fortløpende. Her ser dere to grafer hos meg. Jeg kan sette opp flere grafer. Dette her er da vektgrafen min, og her nede er fettgrafen min. Her er det typisk en feilmåling med sokker, for eksempel, som har vært på. Jeg kan dra litt mer sammen, slik at jeg kan velge forskjellige innzoominger av hvordan dette her faktisk ser ut. Veldig praktisk for å kontrollere vekta di. Det kan ofte være sånn at når du trener mye, så går du jo ikke nødvendigvis ned i vekt, men du forbrenner mer fett, og det blir mer muskler, og det kan jo være da et mål i seg selv. Ikke nødvendigvis at du skal gå ned i vekt, men at du skal få denne fettprosenten i kroppen din ned. Det finnes også løsninger som koster rundt 100 000 eller 500 per gang når du skal gå på det. Hvorfor ikke ta og kjøpe deg en sånn vekt? Den finner du, så vidt meg bekjent, bare på wittings.com, en sånn nettbutikk som du kan bestille. Så vidt jeg husker, så koster den rundt 2000 kroner, og er rett og slett en fin gave for mannen som meg, som har alt fra før. Jeg har koset meg masse med den her, og det er jo en helt klart super gadget. Så lykke til hvis du vil skaffe deg din egen.